Takk, gode president. Etter 8 år med en borgerlig regjering har Norge et godt utgangspunkt for omstilling. Norsk økonomi har blitt grønnere og mindre oljeavhengig, konkurransekraften er styrket, og vi har blitt mer digitaliserte. Solberg-regjeringens forslag til budsjett for 2022, som jeg vil understreke her i dag, i all hovedsak får støtte fra Stortinget, med noen usosiale skatteøkninger og en del andre ting som vi skal komme tilbake til etterpå, fra Arbeiderpartiet, SV og Senterpartiet. Men i all hovedsak så står budsjettet fortsatt. Det bygger på at vi skal skape mer og inkludere flere. Det var derfor med stor spenning at vi skulle se på hvordan regjeringen sammen med SV skulle bygge videre på det budsjettet. Og når vi nå har budsjettforliket foran oss, så ser vi at det fortsatt mangler svar på de store utfordringene Norge står overfor. President, Høyre er opptatt av å bruke ressursene på best mulig måte. Derfor kommer Høyre fortsatt til å prioritere modernisering og digitalisering av offentlig sektor i vårt arbeid fremover. Både politikken og budsjettforslaget til regjeringen peker i en annen retning. Der ser man faktisk at man satser på følgende prestiseprosjekt, president. Lage mer offentlig sektor, lage flere fylkeskommuner, flere administrasjoner. President, den nye regjeringen ønsker at lokalpolitikere, fagmiljøer og næringsliv skal bruke tida si på reversering i stedet for utvikling. Det er ganske utrolig, president, at vi i 2021 har en regjering som i all hovedsak drømmer om å endre Norgeskartet tilbake igjen til 60-tallet. President, Norge skal gjennom en stor omstilling. Vi må få flere ben å stå på og kunne skape verdiene før de kan deles. Her spiller kommunen en avgjørende rolle. Samarbeidet mellom store byer og distriktene rundt er viktig for utviklingen av de ulike landsdelene, både for næringsliv, arbeidsplasser, infrastruktur og boligutvikling. En god region- og distriktspolitikk gir mer mangfold og dermed også mer vekst og verdiskaping i hele landet. Siden 2013 har de frie inntektene til kommunene økt med omtrent 35 milliarder kroner. Frie inntekter betyr mer tillit til det lokale selvstyret. Vi har gjennomført reformer som vi nå ser gir bedre tjenester, samtidig som vi gjennom effektiviseringen får mer ut av fellesskapets midler. Reformer som man nå ser at regjeringen vil reversere. Den regjeringen som vi nå har på plass, president, har sagt at de skal gjennomføre en tillitsreform. I praksis viser de ikke annet enn mistillit til landets innbyggere og landets kommuner. Og det gjenspeiles i et budsjettforlik som er preget av dyre ideer og dårlige løsninger for landet. President, vi visste at det ville bli SVs oppgave å sette retning på budsjettet. Og det har de jammen gjort. De har dratt regjeringen til venstre. Og jeg tillater meg, president, å bruke i hvert fall litt av den siste tiden og også snakke om forliket i sin helhet fra et økonomisk perspektiv, og ikke minst den vanskelige situasjonen landet står i nå. Et helt næringsliv, president, som var i knestående fra før, opplever at de i stedet for å få litt pusterom, får økte skatter. Det er ganske utrolig, president, at regjeringspartiene og SV klarte bare på noen få dager og uker å sette opp skatteregningen for både bedrifter og folk flest med flere milliarder kroner, men er nå helt bakpå for å hjelpe de samme gruppene med treffsikre kompensasjonsordninger. Det har vi sett i debatten om bostøtten, strøm, kompensasjonsordning til næringslivet. President, jeg håper at regjeringen vil være mer fremoverlent i tiden fremover, og vi i Høyre kommer selvsagt til å fortsette å bidra konstruktivt for å finne gode løsninger til de som opplever vanskelige tider rundt i hele Norge nå, president. Takk. Det åpnes opp da for replikkordskifte, og første replikk stilles av representanten Lene Vågslid. Vågslid?
Ja, gode president, det har lenge pågått en debatt om såkalt New Public Management. Og ja, når det gjelder stat og kommune, at det drives mer og mer etter markedsorienterte prinsipp. Og i Arbeiderpartiet så, og Senterpartiet er vi jo opptatt av å snu denne utviklingen, og som representanten viste til i sitt innlegg, har vi blant annet varslet en tillitsreform. Professor Viktor Nordmann og tidligere Høyre statsråd, han kom i 2019 med boka «Ikke for å konkurrere». Og i denne boka så tek jo han et oppgjør med den ukritiske bruken av markedsøkonomiske begrep og styringsverktøy i offentlig sektor. En skulle jo tro at det er jo Høyre såg forskjellen på det å produsere tannkrem og det å levere komplekse velferdstjenester til pleietrengende eldre. Men spørsmålet mitt det er om Høyre og representanten da ser som professor Nordmann at Solberg-regjeringen nå etterlater seg en offentlig sektor som er for preget av markedstenking og detaljstyring? President, for det første så er vi i Høyre aller mest interessert i å diskutere innholdet i tjenestene, hva det betyr for folks liv, enn hvilke begrep som brukes. Om man bruker engelske ord som New Public Management, som Arbeiderpartiet velger å kalle det å ha tillit til de som jobber ute i tjenesten, eller om det faktisk handler om tillit som vår regjeringen, som da Høyre i regjeringen sørget for, det får være en sak. Men det som er viktig, president, er at det å invitere også det private til å være med på å levere gode tjenester, det handler jo først og fremst om å ta hele landet i bruk. Og ta alle de flinke menneskene som jobber i de forskjellige sektorene i bruk, om det er helsetjenester, om det er privat omsorg, eller om det er barnehage. Det viktigste vi har gjort, president, det er å sørge for at vi gjennom viktige reformer har fått ned de offentlige utgiftene, fått med flere private aktører, slik at vi nå gjennom mindre pengebruk greier å levere bedre tjenester og bedre produkter. Jeg kunne også fortsatt noen flere eksempler, president, men jeg vet at tiden er over. Ja, god president, takk for svaret. Ikke helt uventet svar, det er en ideologisk stor forskjell mellom Arbeiderpartiet og Høyre på det her området. Men for å ta et konkret eksempel da, mener representanten at de som for eksempel er ansatt i barne- og ungdomspsykiatrien, som bruker veldig mye tid i dag på rapportering og byråkrati, er det rett tidsbruk? Eller er representanten enig med meg at den burde ta grep som gjør at de ansatte i velferdstjenestene kan bruke mer tid på samfunnsoppdrag og de brukerne som faktisk trenger deg? Kapur. President, det området som representanten tar opp er jo et felt som vår tidligere regjering, Solberg-regjeringen, jobbet ganske mye med. Og som man også styrket gjennom flere budsjetter, og ikke minst i løpet av pandemiens vanskelige måneder, ble styrket ytterligere særlig inn mot de unge. Og så er det sånn, president, at hvis man skal levere gode tjenester, så må man også vite om den kvaliteten man leverer, innholdet man leverer, er godt nok. Så man rapporterer ikke for rapporteringens skyld, president, som kanskje Arbeiderpartiet tror. Det handler først og fremst om å lære av det man jobber med, og se hvordan man hele tiden kan utvikle seg, og da må man ha et kvalifisert underlag for å se hvordan man kan gjøre ting bedre. Men vi må jo også faktisk... Ja, nå er jo kommunalministeren gått over til departementet, men da kommunalministeren var i KS, så var jo også den ministeren ganske enig at det å faktisk ha kvalitet i tjenestene gjennom kunnskap var en god vei å gå. Og det tror jeg også Arbeiderpartiet burde lytte til. Neste replikk stilles av representanten Heidi Grene. Greni. President, representanten har gjentatte gang sagt at største målet er å levere gode tjenester til folk. Jeg kan ikke tro det er noen her i salen som ikke deler det målet. Og at representanten er opptatt til å lytte til lokalpolitikere. Da tror jeg han har hørt litt dårlig de siste 8 årene. For hvert år så har Solberg-regjeringen foreslått reduksjon på statens andel til ressurskrevende tjenester. Hvert år har det kommet tydelige tilbakemeldinger fra alle kommuner, små og store, at dette er fryktelig krevende for kommunene, og at det fører til redusert kvalitet på tjenesten til ressurskrevende brukere, og i neste omgang fører det til en kraftig reduksjon på tilbudet til eldre, fordi disse pengene må komme noen sted. Nok en gang
foreslår nå Solberg-regjeringen et kraftig kutt på statens andel av ressurskrevende tjenester. Hvordan kan dette forsvares i lys av de tilbakemeldingene vi har fått de siste 8 årene? Kapur. President, i og med at representanten velger å se på et større tidsspenn, så vil jeg også bruke det samme tidsspennet når jeg svarer. I 2004 så var den samlede utbetalingen til denne type tjenester på 1,5 milliard, mens regjeringen bevilget 11 milliarder kroner i 2021. Og president, det er flere årsaker til at kostnadene øker, og en av de viktigste grunnene er at det er økt antall mottagere med behov for ressurskrevende tjenester, og tidligere rapporter har også vist at tidligere underrapportering fanges opp etter hvert som ordningen blir bedre kjent. Men jeg skal være enig i en ting, president, og jeg tror det er viktig å ha den debatten, og jeg ser også frem til å jobbe videre med dette, det er at det har vært vanskelig å finne objektive kriterier i inntektssystemet som kan fange opp denne kostnadsvariasjonen. Og nå har jo Solberg-regjeringen nedsatt et utvalg som skal se på hele inntektssystemet, og jeg håper at dette er blant de tingene som man også kommer tilbake igjen til når de legger frem sin rapport, og vi kan gå inn i det i hele sin bredde. Greni. President, som representanten påpekte, så er økninga på grunn til økte antall brukere i dette systemet. Det skyldes blant annet at helsevitenskapen har kommet så langt at vi redder flere premature unger, vi redder flere etter trafikkulykker, det er flere som har behov for store behov for mye tjenester rundt omkring i kommunene. Mener representanten da at de skal få en mye dårligere tjeneste enn de som var inne i det her før? Dette er da rettighetstjenester, det er folk som har et enormt stort pleiebehov. Og kommunen har to valg. Enten så må de lette for å gi de her brukerne de tjenestene de har behov for, eller så må de sørge for nedskjæringer på andre kommunale områder for å finansiere det her. Og kommunene har jo meldt tilbake år etter år at det stort sett er eldreomsorgen det går utover, og at det blir redusert bemanning i den øvrige eldreomsorgen. Mener representanten at det er en god løsning? Kapur. President, jeg tror det er å tillegge Høyre veldig mange meninger som ikke vi har, som ligger i linjene, mellom linjene i spørsmålet fra representanten. Selvfølgelig mener ikke Høyre at noen av våre innbyggere, uansett hvilken livssituasjon de er i, skal få dårligere tjenester. Nettopp derfor så har vi styrket kommuneøkonomien år etter år mens vi har sittet i regjering. Det har aldri vært så få kommuner på ROBEK-listen som nå. Du må helt tilbake til forrige årtusen for å se bedre kommuneøkonomi. Dette er angrep som Senterpartiet har kommet med mot Høyre gang på gang. Selv har det jo blitt felt av en del faktasjekk-undersøkelser gjennom flere valgkamper. Da gikk nåværende finansminister Vedum ut og sa at disse faktasjekkene de ødela den politiske debatten, for da fikk man ikke være like spissfindig. Men den type historiefortelling, president, den er jeg ikke med på. Så kan vi jo tenke litt på hva representanten selv sto for da de selv satt i regjering. Da var det flere kommuner på ROBEK-listen, dårligere kommuneøkonomi, og det fikk vi snudd i vår tid. Siste replikk stilles av representanten Tobias Drevland Lund. Lund. Takk for det, president. Fra en som har vært folkevalgt lokalt de siste 6 årene, så kan jeg ikke si at jeg deler den samme entusiasmen rundt Høyre sin innsats for å styrke og bedre kommuneøkonomien, men det får så være. Mitt spørsmål til representant Kapur er hvordan han mener at de siste årenes sentraliserings- og sammenslåingspolitikk, både i kommuner og fylker, har bedret tjenestene som innbyggerne mottar der ute i Norge. Kapur. Tusen takk, president. Selv om representanten først startet med å invitere til en liten debatt om kommuneøkonomi, men endte opp med en spørsmål om tjenester, så skal jeg velge å ta det som var det reelle spørsmålet. Vel, president, en av de viktigste årsakene til at man måtte få i gang en kommunereform, også som bør fortsette, det er jo ikke fordi at Høyre ønsker å endre Norgeskartet, men det er fordi Norge har endret seg. Det kommunekartet som lå til grunn, eller den strukturen som lå til grunn i landet, president, da vi tok over 2013, det var fra 60-tallet, som igjen var basert på de utfordringene som kommunene hadde da. Men siden den gang, president, så ser vi at flere kommuner utgjorde det man kaller for naturlige bo- og arbeidsmarkedsregioner. Og det å gjennomføre en kommunereform hvor du sørger for at man får sett på arealutvikling, næringslivsutvikling, leveranse av kommunale tjenester og innholdet i de i sammenheng, tross alt er bedre enn at man sitter på hver sin tue og ikke får samkjørt disse tjenestene, og da blir det ikke til det beste for innbyggerne.